for länge sedan och ganska snart kunde kan detta ske och nås av kärlighet. Kan du följa mig ut, in, ja som sommar. Blomsterna är så forskjellige. Du kallar mig fortellinger. Det är stora möjligheter, skall jag fortelle dig. Nytt år väntar. Du ska vara med det. Ikke noe navn ennå, det vi har. Nytt å lage i natt, i nå. Min kjære, jeg legger kronblader i hendene dine og får tilbake en rose. Hånden min blir ikke trett mot kinnet ditt. Kan jeg holde deg? Lar du deg holdes? Vi er ganske vakre på fotografiet. Du skjelver meg. For alle ord som er deg, dirrende, i kroppene våre, sannhet. Du rører deg i meg. Vi beveger bakken, leie vi ligger på. Når vi ikke kan vite hvilken mage som rumler, er det nærhet. Du lever meg sterkt, sender det sterke inn i meg. Fordi jeg ikke vil falle, fanges jeg. Mellom meg og deg om morgenen. Nå kan jeg høre elven helt hit. Da kommer regnet snart på nytt. Helt sikkert. Jeg venter. Må kjenne dråpen av helt sikkert mot ansiktet. Sprut på meg, sier jeg til deg den kvelden. I ansiktet mitt. Kan du gjøre det? Helt sikkert. Når du blir igjen inne i meg etterpå, og beveger deg slappere og stille, kan jeg kjenne at det beste finnes, der du dreier rundt min lille, langsomme klode. Blandingen av det som er deilig og det som er ømt, ømt, deilig, en ømhet jeg ikke kjente til, tror ikke, tro, og må la allting fare. Du kakker lett på døra. Må vel si at jeg rakk å savne deg.